Hei! Jeg har lyst til å prate litt om det som skjer i Syria. For at det som skjer i Syria, det er jo ganske fælt og ganske ille. Og ja, vi må hjelpe dem, og vi skal sende penger, og de skal komme hit og til landet og sånt greier, da. Men det som jeg reagerer på, det er jo det at først så må vi jo hjelpe dem som ikke har det så bra her. Og jeg er jo et veldig godt eksempel på det. For at jeg var i Lanzarote for noen uker siden. Og jeg spiste en sånn kyllingkebab, tror jeg det var. Og så ble jeg utrolig jævlig faktisk dårlig i magen. Jeg fikk en ganske kraftig, ja, si det rett ut, diaré. Spruten sto 180 grader rett ut. Og det resulterte i at jeg fikk ganske kraftig irritasjon rundt fiseringen. Og det resulterte igjen i at jeg fikk en ganske kraftig sår rundt fiseslufta. Og etter hvert så bestemmer jeg meg for at nei, nå vil jeg faktisk prøve å gå på trygd, for at det er eneste utvei. Og så kommer jeg til trygdekontoret, dama. Så sier hun at nei, jeg kan ikke hjelpe deg, sier jeg. Du er ikke syk nok til å få trygd. Da syns jeg faktisk det er ganske spesielt at de er så opptatt av at ja, vi må redde flyktningene i Syria og komme hit og bo på hotellet til Solan. Og så sitter det en her i Norge, norsk statsborger, med et sårt rasshøl. Og de sier at vi må ta ansvar for hele verdens økonomi, og hva med meg? Hvem skal ta ansvar for rasshølet mitt? Er det noen som vet hvor kjipt det er å ha konstant kløe i rassen? Jeg har det faktisk helt for jævlig, har jeg. Og den derre analkremen som jeg bruker, den er så dyr at i går så måtte jeg spise First Price fiskegrateng. Og det er ikke et verdig liv i verdens rikeste land å bo i. Det er faktisk folk i Norge som har det for jævlig. Inkludert meg. Nei, det er ikke så viktig. Da er det mer viktig at de skal få komme hit og slippe å Og så kjører de med gummibåt! Kan de ikke bare ta flyet, da? Nå må jeg gå og smøre meg inn, for nå klør det så jævlig. Faen! Jævlig lei av det her.